Endelig skal fotballen rulle igjen i Trøndelag, ikke bare i Eliteserien, Obos og Toppserien. Men breddelagene skal også få være med, og det skal de få i første runde i NM. Først ut er Kolstad mot Levanger. Der er det avspark på lørdag klokka ett. Og vi har tatt en prat med Frode Strømsvik, treneren i Kolstad, om den kampen. Endelig ruller fotballen igjen, Frode, nærmer seg og cupen først ut. Hvordan ser du frem til Levanger nå til? Nei, det er jo artig med cup, men det er jo litt spesielt at det er den første tellende kampen vi skal spille på 16 måneder. Så vi går nå til kampen og tenker at først og fremst er det bra matchtrening for oss, og så er det siden det er cup, så må vi jo prøve å få til et resultat da. Du vet jo aldri hva som skjer. Noen treningskamper har dere fått til. Byåsen møte Orkla. Hvordan er laget rigget før en sånn match? Jeg synes så langt så er jeg faktisk veldig tilfreds med det vi har fått skjedd fra laget. Vi henger overraskende bra sammen. Jeg tror alle laget er forberedt på at det hakker litt i starten her nå. Men sinnssykt spennende start. Altså, fått treningskamper med litt trykk i, og det har vært viktig for oss da. Så, man er så godt forberedt som man kan være. Selvfølgelig så har Levanger et helt annet grunnlag for å komme til den kampen og skyhøye favoritter, men vi skal kline til og prøve å få til noe. Frode har trua på en liten cupbombe på Kolstad. Vi tror nok at Levanger naturlig nok er klar favoritt, men tidlig i sesongen. Vi har ikke sett tredjedivisjonslagene spilt offisiell kamp ennå, så det blir veldig spennende å se. Etter kampen har startet på Kolstad, så startet det også en ny kamp i første runden på Tynset. Der er det Tynset som tar imot Tiller. Trønderfotball var også Tiller mot Strindheim i treningskamp sist helg, og må nok steppe opp et hakk skal de ha muligheten til å vinne runde 1 i NM. Spennende med to lag i tredje divisjon. Tynset mot Tiller. Vi har snakket med treneren Simon T. Tiller. Simon, nærmer seg første obligatoriske matchen NM Tynset. Hva tenker du om den matchen? Nei, det blir artig å komme i gang med obligatorisk kamp først og fremst da. Og så vet vi at Tynset på gress, det er ikke noe enkel kamp det, så det blir vel en krig på en stor gressmatte, men det blir artig. Vi gleder oss veldig. Bak oss, siste treningskampen før det smiller i gang. Hvordan føler du at tillegget ligger an? Nei, jeg føler at vi ligger greit an. Det er jo liksom alltid vanskelig å si etter så lenge uten kamp da. Uansett hvor god du er på trening, så spiller du bare mot deg selv der. Så, men jeg føler at vi ligger ute og, til å være med i, og kjempe i tredje da. Det er jo ikke mange år siden at Rosenborg var på besøk og på Tobb Arena på Tiller. Seier mot Tynset, så kanskje kan det bli en ny folkefest på hjemmebane? Ja, det er noen som sier det, men jeg tror vi er ganske langt bak i køa når vi har hatt dem så nylig. Så da må vi vel opp inn i tredje, fjerde runde, og der vet ikke om vi kommer. Åh, du tror ikke du har tro på et sånn skikkelig sånn eventyr? Nei, jeg har helt ærlig ikke. Siste kampen som går på lørdagen i første runde i NM er NTNUI mot Stjørdals-Blink. Der er jo mer spenninger egentlig. Vi snakket jo med Tom Dent i mellomrommet i forrige uke. Og spørsmålet er jo egentlig om NTNUI har lag, studentene i koronatid. Vi hørte noen rykter om at de har fått lov til å spille kampen på lørdagen, sånn at studentene kunne reise opp til Trondheim på fredagen, spille kamp på lørdagen og reise hjem søndag. Her er jeg ganske sikker på at det blir en lett reise for Blink videre inn i andre runde. Søndagen, Strindheim mot Orkla, en ny ren tredjevisjonskamp. Strindheim slo tidligere 3-0 i treningskamp, mens Orkla tapp 3-2 mot Kolstad. Strindheim er en av favorittene til å rykke opp i tredjevisjon. Må nok være favoritt her også. Vi har pratet med Strindheim-trener Kristian Sten om cupkampen nå på søndag. Sesongen nærmer seg. Vi står her i forhold til en treningskamp. Neste match, NM mot Orkla. Hvordan ser dere frem til den? Jo, vet du, vi gleder oss til det. Nå har vi treningskamp i dag, og merker guttene er spent, og det er litt uvant av den biten der. Så vi er glad vi har kommet i gang, og så møter vi Orkla. Noen gamle kjente der med Jon Pelu og sånne ting, og endelig en kamp som virkelig betyr noe. Det gleder vi oss til.
Hva styrkeforholdet der? Hva tror du sånn uten egentlig å ha hatt kamper på lang tid, men feelingen? Vet du, det liksom godt og vondt. Jeg vet lite om egentlig de fleste andre lagene, og det som jeg sier litt på godt og vondt, og jeg tror Strindheim og de fleste lagene er litt sånn usikre i forhold til å spille 11 mot 11 i kampsituasjon. Så det er en sånn spenningssak. Spillere er litt spent og nervøs på hva som skjer, men det er klart, vi har noen dager igjen i forhold til Orkla-kampen, så vi gleder oss til det. Og det har ikke hatt noe å si med en andre rundekamp her mot et storlag og lage en cup-bombe i år? Nei, så vi kommer til å gå all in for å gå videre i cupen. Så absolutt, så det vi håper på å komme oss så langt som mulig, vi for så vidt. Det var Kristian Steen, trener i Strindheim. Det er selvfølgelig to kamper til. Klokka 4 på søndagen spiller Verdalen mot Nardo. Nardo klar favoritt selvfølgelig etter en sterk bortekamp mot Arendal sist 2-2. Verdal veldig vanskelig å avgjøre hvor de står hen uten kamper til nå. Men et sulten Verdal-lag vil nok helt sikkert gi Nardo kamp, men Nardo favoritt i den. Og i den siste kampen, søndagen klokka 6, er det ingen tvil om hvem som er favoritt. Da blir det folkefest i gruva i Melhus. Da er det Melhus som tar imot Rosenborg. Trønderfotball skal selvfølgelig følge de kampene her gjennom helga. Vi håper å komme med rapporter, spesielt fra de kampene der tredjedivisjonslagene er involvert. Vi krysser fingrene for en fantastisk første runde, og vi håper selvfølgelig på en liten cupbombe. Trønderfotball, vi tar pulsen på Trønders fotball.